chaka huka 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 chaka huka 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 chaka huka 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 chaka huka huka. Tänk jeg blitt 50, det ikke til å se tru. Gud, hva jeg har modnast, ja, ei hele gru. Det er så avram, pupp og rumpe, lårhår i fjeset, rundt og stein tok på. Sein i puberteten var barnslighete i år. Kom som de var heve på meg 50 år. Disse armer, pupper, rumpe, lårer i fjeset, runker, stein, tort hår. Så godt jeg har glimt det på avstand jeg skimte. Stil. Det er noe galt med knedene, Nass. Om det er noe løye med knedene mine? Skjønner du ikke noe løye med knedene mine? De er jo 50 år. De skal være så. Bare smil og syng. Disse armer, pupper, rumpe, lårhår i fjeset, runker, stein, tort hår. Så godt jeg har glimt det. Skipte ei dama med rådblått stil. Hjelpes du meg, jeg skjelves i kledene. Tenk denne lille jenta da, jeg frokra seg helt i tussvar. Ja, jeg er så stolt da. Og så sier de til meg da, du har jo ingenting av å være nervøse for Anne Marit. Du har jo lykkast. Det er jo disse hele greiene det. Tenk hvis jeg ikke får det til i dag da. Så jeg skal prøve å gi alt det kan, men det var ingen som tok bilder. Dere må jo bare ta bilder. De ser den store stjernene, vet du. De er så opptatt av. Ingen har lov å ta bilder, og ingen har lov å filme. For noe vas. Det fineste fra denne siden. Og jeg sitter ikke med om det blitser litt, jeg. Om å legge det ut alle veier. Facebook og Twitter, og noe setter Tinder, hun har hørt. Og så fine seg er jo da. Har dere sett så fine gøy kjole? Vil dere se den bak? Jeg er så stolt, vet dere, at jeg har hatt den på meg i over en halve time. Og han har ikke vært ned om truset enda. Ja, det er ikke noe til å spøke med det. Når jeg var liten, så stappte du mamma alt jeg hadde ned i truset. Ja, jeg gjorde det. Dere husker den der glipå, sant? Den i middel og buks og gensin og det. Så ble det trekkfullt da, vet du. Ja, du husker det. Og da stappte du mamma og gikk med tjukke gensier jeg i truset. Og da har jeg bare fortsett, jeg. Så jeg går stappe ned i truset. Men det er jo ikke så fint når du går på kjolen opp i truset. Så vet dere, så var jeg da leder da for en høstfest på Stord når jeg gikk på lærerskole der. Så skulle jeg lede en stor fest, meste med så mange folk, se her. Og jeg sto der fremme, og jeg syntes jeg gjorde en fantastisk jobb. Og når jeg var ferdig da, vet du, så måtte jeg bare tisse litt. Det er helt naturligt. Så jeg gikk og tisset jeg, og så når jeg kom ut fra toalettet da, gud, så gikk jeg rett på rektor. Og da stilte jeg meg opp, og så sa jeg, hva syns du da? Og så så han, og så, jo da, det var bra det, sa han, det var voldsomt bra. Så tenkte jeg, gud, hvorfor ser han ikke på meg da?
Jeg er oppdraget til at vi skal se i øynene de vi snakker med, sant? Og han så ikke, han møtte ikke øynene, jeg lettet til øynene hans. Og ikke tale om, så jeg tenkte, ja, da må jo, jeg kan jo ikke ha gjort så god jobb da, tenkte jeg, sant? Så jeg gikk helst litt slukere bort til vennene mine, jeg. Og så sier jeg, Guri, har jeg ikke gjort så god jobb? Du har vært rågod, sier de. Ja, men jeg møtte på rektor, sier jeg, og han så meg ikke i øynene. Ja, men det jo ikke løye, det Anne-Marit, sa de. Sjåne på deg selv. Og så var det bare, nei, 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 nei. Du, jeg hadde en ballkjole ned forbi knedene. Og den hadde klart det stappt opp i truser. Og så hong der slør på sidene. Ja, en ting jo at jeg fikk kjole oppi, men det sier jo ikke rent lite om trusene, Groka. De bombesikre. Det noen av dere damer her som bruker stringtrusa? Jeg trenger ikke rett opp. Nei, nei, nei. Dere kan begynne så. Jeg forstår ikke. Jeg bøyer meg i støv, jeg. Jeg har brukt stringtrusa 2 ganger. Og aldri mer. Det det vondeste jeg har vært med på. Og så skal jeg gå med det, og så liksom, å herre, for det gneger jo nesten helt opp til hårrota. Og dette her da noen av dere ser veldig frivilligt. Den ene gangen jeg hadde stringtrusa på meg, da skulle jeg i et finere selskap. Og da var ungene mine små. Og dere vet, alle dere som har unger og har hatt unger, dere vet at når de små, så henger de på, sant? Det mammene vi går jo så. Hjelp meg. Nei, bare, åh. De henger etter deg, uansett hvor du går, så henger de på føttene dine. Så jeg hadde sagt til dem, der en plass dere ikke har lov å henge på når mamma, og det når jeg går inn på badet. Der vil jeg ha fred. Og det var de knallgod til etterleve, helt til den dagen når jeg hadde stringtrusa. Da står jeg inne på badet. Jeg måtte stå med føten ifra henne, da var det ikke så vondt. Og så så jeg inn i speil, og så stod jeg og prøvde jeg å sminke meg så godt som jeg bare kunne. Og så kjente jeg en liten hånd, så dunket meg, og så stokk jeg, vet du. Og der står eldstemannen min, som da var 6 år, og han var voldsom kresen. Og der står han, stakker, og bridlene har seget ned på nasen. Og så sier han, mamma, truser de har gått helt opp i rumpa. Og da, ja, hva skal du svare da? Nei, lille venn, du skal være der. Det jo helt forferdelig. Men disse ungene, de jo helt nydelige. De sier jo ting akkurat som det. Og jeg voldsomt heldig. Jeg har med møte unger og ungdommer å gjøre. Jeg har født, heldigvis, jeg har ikke født alle deg. For jeg var ikke så god på det der greiene der. De sier at du får unger, det gjør du slettens ikke. Du får de ikke, det skal jeg skrive under på. Komme tilbake til det. Men jeg har født 2 unger. Jeg har æren av å være bonusmamme til 2 gutter i tillegg. Jeg har 2 nydelige svigerdøtter. Jeg har ei som er bestemor til, ei lite og nørk. Jeg har tantunger. Jeg har venninnene mine sine unger. Og sist, men ikke minst, så har jeg en grubråte med flotte elever. Mange av dere her i dag, det vet jeg. Så til dere vil jeg bare si at jeg voldsomt glad i dere. Og jeg håper at dere glad i meg etter jeg ferdig her i dag. For her kommer det at det kommer ganske møte. Ja, og så må jeg jo ikke glemme at jeg har fått min nye mann. Det vil si han ikke så nye, for jeg fikk han brukt det. Han var fint brukt det. Eller lite brukt det. Nå ble alt feil her. Det var ikke eneste skrama på han når jeg fikk han.
Og til deg, Gudmund, så må jeg si at jeg voldsomt glad I deg også. Og så jeg kjempeglad å få lov til å svare I Tysvår. Og nå synes jeg det på tide at dere klapper. Jeg minstebarnet I meg. Vi var 4 søsken. 2 jenter og 2 gutter. 2 rolige og 2 nelletapper. Ja, hvem tror dere jeg var? Jeg var en av nelletappene. Vi har hatt det voldsomt godt. Jeg var minstemann, men huset tok største plass. Helt klart var jeg det. Jeg godt vant det. Jeg ble godt utkjempet. Jeg lærte ting. Jeg måtte vente at vi møtte til jeg ble litt eldre, for mamma syntes jeg var for liten til alt. Så jeg slo ikke plenen før jeg var 18 år. Nei, jeg gjorde ikke det. For mamma var livredd jeg skulle dette under han. Og da var det ikke med tor på han en gang. Så jeg ble en godt sparte, kan dere si. Men jeg har tatt meg opp, og jeg har syntes selv at jeg klarer meg voldsomt fint. Nå I kveld så skal jeg springe litt inn og ut bak han I her, og kle meg om. Da tattler jeg med dere hele tiden, og det ikke noe problem. Det akkurat så har stapt kroner på meg, vet du, jeg stopper ikke. Men en ting jeg kom på nå, Leif, vi har glemt å sjekke ut de øverste der, hvor mye de ser inn I hutta. Så hvis dere der oppe ser for mye, så det kjempefint om dere kommer springende ned. For det der det skjer inn I mudler, kan vi si. Jeg har ikke gjort meg løyen eller sonje eller jøgla så voldsomt tidlig, ifra så voldsomt tidlig da. Og nå skal jeg begynne å gå, ja. Guri, jeg glemte meg ut. Nå skal jeg bak her. Jeg begynte ikke å gjøre meg løyen så tidlig. Jeg begynte faktisk talt ikke før jeg var 23 år. Og det var ikke jeg som fant ut at jeg hadde disse evnene her. Det var jeg så heldig at det å bli fortalt av han Lasse Pedersen. Han var så grei og tok tak I meg og sa at Anne Marit, du har noe du, sa han, så jeg har lyst til å utfordre deg på. Og da begynte jeg først å synge I en visegruppe på Okra, og så var jeg med på en del forskjellige kabaréer. Så det var der det begynte. Og så derifra da, så fant han Lasse ut at hjelpes det meg, jeg skal nå kunne bruke henne til litt mer. Og så gikk det derifra til Karmøy-scenen, og der var jeg med I flere år. Da skrev han Lasse Pedersen en monolog til meg. Det den eneste jeg viser her I dag, som jeg ikke har lagt selv av mine figurer. Og da sa han at du skal få vise en jente. Jeg ser før meg at du litt barnslig, og det jeg enda. Så nå skal dere få lov til å hilse på denne jenta mi, som da var skilsmissebarn for mesten 30 år siden. Jeg trodde jo det var noe som kom for et par, 3 år siden, jeg. Men det ikke det. Og hun hette Jannicke. Så nyt henne og hils på henne. Se på min lille Teddy, du. Han danser rundt på gulvet nu. Da bukker han for dukken min. Så bygger vi I stuen min. Det så veldig gøy å se. Så vi må alle sammen le. Min lille Teddy. Og så skal jeg reise på weekend. Helt alene. Tegne pappene mine. Han kommer og henter meg nå snart. Tror jeg. Jeg skal lure meg på hvordan han ser ut. Og så hva slags bil han kjører. Pappen min førre vek, og han kjørte Mercedes han. Med plass til 300 folker oppi. For de sa at det var en 300.
Han onkel Thor, han säger det han att denne pappen min här, han är akkurat lika kjekk så de som har vært tidligere. Altså, sier han det og han onkel Thor, at denne pappen, han har lagt 3 soverommer bare til unger oppi. Han onkel Thor, han er lag med å sette tur i han, og sier han. Og tur i hun har vært gifte med en sette Svein. Og han Svein, det han jeg skal på weekend til nåde. Derfor så kjenner han onkel Thor, han Svein. Mammen min er ikke den mest forsikkeligaste mammen min, men hun Gard som går på denne vek, og hun sier at han Svein er mest like kjekke som Kurt. Og han Kurt er pappenes Merete det altså. Og Merete hun er forlest av søsteren min. Det er visst han Kurt sin kjekkeste for når mamma. I alle fall i denne veka. Jeg synes han Vilje kjekkeste. Og han Vilje er den mest forsikkeligaste pappen du har av de alle. Og han bor på Stavanger. Og der har jeg også vært der altså. Jeg reiste til han helt alene. Men vet dere hva da? Mammen min, ikke den mest forsikkeligaste mammen min, men hun Gard som går på denne veka, hun synes at han Vilje i Torsjen. Hun synes at han er Torsjen bare for at han fører rundt og trør i en høghals av spøtagen sin. Også for at han har satellitt. Jeg vet jo ikke hva satellitt er jeg. Men jeg tror ikke det er noe farligt altså. Altså sier jo at du synes han bør skjemmes av den jobben han fører. Bare for at han kjører brusbil. Men mammen min, den mest forsikkeligaste mammen min, Marit, hun synes ikke det gjør noen ting at han kjører brusbil. Enda hun ikke drikker brus heller. Det gjør jeg. Han Garman hans er den mest forsikkeligaste mammen min, Marit, bor ikke denne veka. Han drikker i hvert fall ikke brus. Han ligger bare på benken og så sier han rrr, rrr, rrr. Og så spør han av mamma hva jeg skal hjemme til. Jeg har 3 dokkevogner også, jeg. Jeg har 1 dokkevogn i Sjøen onkel Thor, og så har jeg 1 dokkevogn i Sjøen Kurt, og så har jeg 1 dokkevogn i Sjøen Svein. Men den pappen min som ikke har fått vore så enda. For eksempel på han Leif. Han skal ikke få lov til å være med på sirkus. Men det liker ikke mammen min igjen. Den mest forsikkeligaste mammen min, Marit. Vet dere hva hun sier da? Hun sier at han passer på sirkus, den hingsten. Og når hun sier det, da ler alle mammen og pappene mine. Når jeg sier det til dem. Jeg har ikke lov å tigge heller, jeg. Men av og til, sant, så sier jeg bare at Gide hadde hatt 3 kroner nå. Da skulle jeg kjøpe meg en sjokolade. Og så får jeg det da, vet dere. Men jeg har jo ikke tigget. Alle paller. Jeg skal reise på ferie, og jeg med alle mammen og pappene mine. Jeg skal reise både juni, både juli, både august.
Og da skal jeg reise til Danmark, og så skal jeg til Sverige, og sikkert skal jeg til Egypt også. Men hun Sonja, eller nei, det var Jorunn, hun var mamma min på fjorsommer. Hun kunne ikke reise hun på juli, sa hun. For da skulle han Kurt reise med henne Sonja. Og hun i hvert fall ikke mammen min. Tror jeg. Hun tror jeg er tanten min eller noe så vårt. Det er voldsomt kjekt å reise opp på ferie, men det blir litt travelt også av og til. Nå hørte jeg at du flyttet. Da har han i hvert fall bil. Ha det, tante. Jeg sa meg det, ha det. Som en lille Teddy, du. Han danser rundt.